Hei gutta. Det blir jeg som fanger Sandra, ass. Ja, det er meg hun vil ha. Det er hun vil ha? Du drømmer, mann. Så, jeg er pack. Og så på høyden. Resten og presten. Nei. Så jeg så mye høyere enn deg. Så mye høyere enn meg, ikke sant? Oi, hvor ble det da? Hvor ble det da, Sandra? Få overdriver du. Adda, hør på han. Bro. Du chatter for mye, mann. Ta deg et egg. Kast i huet hans. Skal jeg kaste på han, ikke sant? Nei. Hva? Ja, bra, liksom. Deilig, bro. Ta deg et egg, mann. Dette er litt dritig. Bra, kaste på deg, bro. Nei, hodet ditt er et egg. Det blir ikke noe vaffelig hvis du snakker. Uansett, mann. Ja, Sandra, lett uansett, så bare jet herifra, bro. Drøm videre. Tulling, ass. Bro. Helt ærlig. Hun er butchy, da. Ja, men den er pen. Hun er jo bra. Bro, hun friendzone, det er så sykt, mann. Helt deilig ikke liv. Du lyver. Den eneste jenta du tør å snakke med er mora di. Og hva med deg? Du bare leker deilig hele tiden. Slapp opp du, da. Og faren min er politimann, så jeg er så tøff gutt. Jeg går tilbake til barnehagen, da. Se, se. Han føler seg. Sitter der. Tror han er i hele verden, ikke sant? Hold kjeften din, da. Jeg bare sier det, mann. Det er bare et råd. Du prøver for mye. Har du mistet smukken din, eller? Mann, hvorfor skal du alltid leke så deilig i en ny klasse? Mann, jeg bare fucker med deg, bror. Se, han skal begynne å gråte. Nei, jeg har ikke tid til det der, ass. Hei, Samuel. Hvor skal dere? Ut. Ut? Vi skal ikke ut, det er midt i timen. Nei. Hvem var det som kastet vaffelrøret på Tone? Det var ikke meg, da. Nei. Hvem var det da? Det var meg. Var det bare deg? Ja. Ok. Få bli med, da. Sånn helt ærlig, er du helt sikker på at vi ikke får noen trøbbel nå, liksom? Samuel, jeg sa ikke noe om deg. Ok? Hvis mora mi får vite om noe, så dreper du meg, altså. Du slapp av. Stol ikke på meg, eller? Jo, jo, det er broren min, jo. Det er det. Vilde? Er det vanntid? Men hva med foreldrene dine, da? Jeg har ikke sagt noe enda, altså. Nei, jeg driter med oss ut, ass. Men uansett, takk, mann. Du redder meg fra et helvete med mora mi, ass. Jeg snitter ikke på kompisen min, liksom. Det er bare sånn der. Null fuck, mann. Jeg mener du er ekte broren min. Tok den helt alene, liksom. Det var greit. Jeg skylder deg en, ass. Du kan alltid stole på meg.
Erik. Kan du förklara mig vad som har skett? Erik, kom, slut och spill. Kan du förklara mig vad som har skett? Tror du det hjälper att inte säga något? Mm. Det är en jämpestrategi. Här kommer du långt i livet. Kom du se på mig? Vad är det? Vad tror du? Rektor ringte. Erik, se på mig. Och få dig den hetta. Vad var det som skedde på skolan på måndag? Okej, okay, det jag prövar på nu är att förklara för dig att det du gör nu får konsekvenser för framtiden din. Skönner du egentligen det? Jag tror inte du skönner det. Ja, du vill tydligt bara sitta och kasta bort alla talenterna dina. Du skulle ju satsa på fotboll. Vad så skedde med det, Erik? Hä? Vad skedde med det? Och så ta da den hetta, grejt. Du vill vara en taper, du. Du vill vara en taper. Det är grejt. Det är helt grejt. Bara sitta här och rotta om föran TV:n nu. Lycka till. Jag bryr mig inte. Jag orkar inte. Jag ger upp. Och fan, vad feiler det egentligen? Har du glömt det som skedde i sjätte klass eller? Kan du gå? Kan du gå ut för fan? Nu må du ro deg ned litt, Erik. Det er greit. Nå blir det husarrest i morgen. På Halloween, altså. Jeg bryr meg ikke. Kompis. Ska vi träna lite sammen eller? Ser som någon trenger att få ut lite energi här. Mm. Nyttig att bara stå och slå på baggen, vet du. Två här uppe, rull, rull. Okej? Okay? Okej. Okay. Bra. Kör. Kom igjen. En, två, rull. Rull! Garden! Hvor er garden din når du er der nede? Du slipper hønna, vet du. Må opp med garden hele tida. En, to. En, to. Bra! Rull! Rull! En, to. Da slipper du garden. Ok. Ok, klar. Her. En. Bra! Sånn. Rull! Rull! Fint! Du slår herfra. Der. Der. Ok? Bra! En. Bra! Flott! Der! Nå snakker vi. En, to. En, to. Rull! Bra! Bra! Okej, okay, belöning. Ska få slå så hårt du kan i magen min. Nej. Jo, kom igen då. Okej. Okay. Ja? Alltså. Slå. Du slår ju inte gång. Kom en klinte då. Ja? Slå. Nej, jag står ju strammer, känner jag inte gång. Må slå till, klinte nå. Kom igen då. Kom igen här. Kom igen, är du pyser eller? Ja. Det blir sterk nå. Ikke så verst til deg. Bare fortsett å trene litt, så blir det bra det. Ah! Ah! Det er hulken jo! Pappa, det er bare Shrek. Er det til meg? Nei. Nei. Se, jeg har samlet til begge to. Oi! Få se. Sett her da.
Au, så mye. Jeg sa det var det broren min også, så derfor fikk jeg litt mer. Seriøst? Tusen takk. Du er så snill. Kan jeg ta det godt til, eller? Var du ute med mamma, eller? Ja, og Ida. Men det var en mann som var ganske sur. Hæ? Sur på deg? Åh, jeg skulle banket han opp, ass. Ja, men det er alltid noen som er litt sure. Men hvorfor er noen sure på Halloween? Ikke sant? Tullinger, ass. Hallo. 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 Så, hva skjer? Ikke spørs, ass. Mutter sa jeg måtte ut, ass. Man, bestemmer moren din over deg, eller? Nei. Ja, mutter bestemmer ikke over meg, ass. Ja, kjeften din, du er livredd for mora di. Man, ikke liv, jeg er ikke livredd. Nei, har du noe godt igjen fra i går, eller? Jeg slakta alt hans jeg lover. Se med oss. Hør på det, ja. Fikk ikke du noe godteri, eller? Digga meg. Nei, har du penger, eller? Nei, ass. Man, du ser jo at det er stengt. Ja, det er stengt. Ja, du kan bare prøve, da. Man, det er helt mørkt, jo. Døra er åpen, da. Vent, da. Hallo? Hallo? Nei, gutta. Seriøst. De har glemt å låse. Bro. Kom da. Hva skal jeg ta? Man blant sa noe, man. Du kan ta så mye du vil. Nei, jeg sa den her. Det er et litt... Hva er det du driver med? Slipp meg! Pappa! Slipp meg, Tulli! Pappa! Slipp meg, da! Fuck! Hallo? Kjøret, Kobo. Kjøret, Tatoa. Hva har du gjort? Unnskyld. Unnskyld. Hæ? Hva har du drivet med? Unnskyld. Hæ? Hva har du drivet med? Hva har du gjort? Hæ? Hva har du gjort? Er du gæren? Hæ? Er du gæren? Det var ikke bare meg. Det var ikke bare meg. Det var ikke bare meg. Hæ? Det var ikke bare meg. Det var ikke bare meg. Unnskyld. Noah, 9, 2, 5, Samuel, 4, 1, 5.